Jeg har lest boka Rapport fra et sandkorn, og den ble skrevet av ekteparet Kjersti Wold og Geir Vang. Den ble utgitt i 2011. Nå skal jeg si litt om handlingen i boka. Boka handler om en 16 år gammel jente som heter Thea, som lever livet sitt gjennom Facebook, og hun leter desperat etter en kjæreste. Naboen hennes Lundstrøm viser seg å være grannonken til kjekk gutt som heter Johannes. Han skal ligne veldig mye på Johnny Depp. Hun planlegger å besøke naboen for å møte Johannes, men når hun er på besøk, så får Lundstrøm slag. Etter Lundstrøm kommer ut av sykehuset, vil han ha med seg både Johannes og Thea på en reise til Egypt. Den reisen her viser seg å bli ganske så romantisk, og endelig så blir Thea og Johannes et par. Nå skal jeg si litt om temaene i boka. Og det er kjærlighet, vitenskap og matematikk. Kjærlighet er fordi at Thea sitt mål i livet er å få seg en kjæreste, og hun ser potensielle kandidater hvor hun snur seg. Vitenskap og matematikk er fordi at universet og matematikken er i hele boka med som en slags kulisse på hva som skjer. Alle hovedpersonene er da veldig flinke i realfag, som da er Thea, Johannes, Karstein og Lundstrøm. Naboen Lundstrøm er vilt interessert i Kepler, Galilei og Pythagoras. Alle dem er da kjente vitenskapsmenn. Budskapet mener jeg i boka her er at selv om det er en skjønnlitterær bok, har forfatterne hele veien lagt inn fakta fra vitenskapshistorien. Det tror jeg er for å vekke interesse for realfag, si at kule og vanlige tenåringer som Thea kan være flink i matematikk og fysikk. Og boka har derfor vunnet realfagsrekrutteringsprisen Renate. Nå skal jeg si litt om persongalleriet. Da starter jeg med Thea. Historien fortelles gjennom hun 16 år gamle jenta da, som er veldig ustabil og usikker, og hun veksler mellom å være tøff og tafatt. Nå skal jeg si noen eksempler da. Tøffe Thea, tafatt Thea og voksen Thea. Hun elsker å klatre og dagdrømmer om å få seg en kjæreste. Og hun har talent og interesse for realfag, men aner ikke hva hun skal bli når hun blir stor. Men hun kan nok få hvilken som helst jobb hun vil ha da. Når hun finner kjærligheten på reisen i Egypt, så vet hun plutselig hva hun skal bli. Nå skal jeg lese et lite utdrag fra akkurat det. En gyllenrød bue ble synlig i horisonten. En stigende glødekule høyste seg ved egen kraft opp på morgenhimmelen og lot lyset sitt flamme over fjelltoppene og fylle kløftene, gli over steinene, senke seg ned mellom sandkornene. Johannes sa jeg andløst. Nå vet jeg hva jeg skal bli. Hva, sa han. Jeg så mot sola, en av millioner ildkuler i universet. Jeg vil bli astronaut. Så er det onkel Lundstrøm da, som er den 70 år gamle eksentriske naboen til Thea, og han er allvitende innenfor matematikk, vitenskap, astronomi og musikk, og han elsker å dele kunnskapen sin med Thea og Johannes. Så er Johannes, og med da satt det en Johnny Depp lookalike. Han er den 18 år gamle nevøen til Lundstrøm, og han elsker også å dele realfagsinteressen sin med Thea, og han skal bli ingeniør når han blir stor. Nå skal jeg si litt om virkemidlene. Noen virkemidler er beskrivelser med bruk av adjektiv, verb og preposisjoner som gjør det lett for leseren å se for seg miljø i boka. Nå er jeg tilbake på utdraget tidligere, men bare skal vise verb, preposisjoner og adjektiv. Noen adjektiv er da en gyllenrød bue, en stigende glødekule, og så er verb. Ble synlig i horisonten, heiste seg ved egen kraft, flomme over fjelltoppene, fylle kløftene, gli over steinene, senke seg ned mellom sandkornene. Og så er preposisjonene da. Over fjelltoppene, over steinene, ned mellom sandkornene. Og alt dette gjør at det er lettere å se for seg miljøet og se for seg en bevegelse i miljøet da. Så er det noen flere virkemidler som metaforer, en stigende glødekule, en av millioner ildkuler,
en gyllenrød bue. Og der er da beskrivelser på sola. Så er det med metaforer i titelen på boka, og det er at sangkornet er et bilde på jorda. Forfatteren beskriver også hovedpersonen som flere utgaver av seg selv, og det er så tafattea, seriøse tea og voksen tea. Og så selve titelen fra rapport fra Sandkorn kommer fra mailutvekslinga mellom Karstein og Thea, som møttes på en matematikkonkurranse, og deretter har utfordret hverandre med realfagskvota på mail. Og titelen på mailutvekslinga heter rapport fra et sandkorn. Og sandkornet er et bilde på jorda og hvor liten planeten vår er i det store kosmiske sammenhengen. Selve språket i boka er et virkemiddel. Det er veldig ungdomlig og muntlig språk som gjør boka lett å lese, for meg da, nesten som om en tenåring har skrevet boka selv. Det er noe som gjør det lettere å identifisere seg med tenåringene i boka. Som for eksempel filleren også, Mr. Handsome, vi kapskjørte med døden, planen hadde vært å møte drømmemannen. Også, men andre steder i teksten så er det skrevet som dikt og ikke fullt så lett å forstå, som for eksempel utdraget av brevet fra Kepler til Galilei. Så er min mening om boka, og det at tanken til forfatterne har kanskje vært å ordne et kombitema mellom forelskelse, vitenskap og matematikk, men det for å fange både gutter og jentelesere, men det tror jeg ikke har funket så bra, fordi at det blir veldig mye romantikk og kjærlighet, og ikke fullt så mye vitenskap, da. Og tross alt så skjer det gjennom en 16 år gammel jente sitt syn på livet. Men det er fortsatt godt språk og god humor, og det gjør det fortsatt en morsom bok. Men jeg tviler på at boka egentlig er greid å få flere til å bli interessert i realfag.